tusen takk. Ja, mitt navn Joralf Bakstuveggen. Kommer fra Bakstudalen. Hvis dere lurer på hvor det er, så skal dere bare fortsette med det. Ja. Jeg er innlegg her i kveld som sånn enkelpenger. Ikke alle er sikker på om en enkelpenger er for noe, men en av tingene jeg vet om er dem jeg har arbeidet med far, da. Ja. Sett litt løst da, men jeg skal prøve å holde dem innebord. Ja. Det hender seg at jeg blir litt ivrig, og da kommer tingene først. Ja, man trekker skjørtene. Ja. Normalt så driver jeg reiserhjulen til å holde foredrag om kvinners forhold til internett. Føler jeg har en del å tilføre det, da. Ja. Og nei, altså, det er jo et skalkeskjul, jeg må jo bare si det. Et skalkeskjul, jeg er jo på jobb etter et kjenning, ja. Nå er du sikkert opptatt. Ja. Jeg har en som sett på siden til deg, som er «One and a half man». Men da er du faktisk ikke opptatt. Har vi klart jo på Namsens konge, da? Startet klokka 7 på morgenen der på Namsens stikker. Ja, på kukken der, da. Vasker på kukken der, da. Vasker på kukken på pokal, da. For eksempel hvis alarm, vet du, på fire station på bell, vet du, på ring, ring, ring. Og firemen kommer hoppe i boots, vet du. På med books, på fire clothes, vet du. Tra på fire clothes, og golden helmet, vet du. Golden helmet. Og på polestong, da, vet du, ned i garage, vet du. På polestong, vet du. Du har det kanskje på polestong hjem, du, kanskje på... Og hopp på polestang, vet du, ned i garage, vet du. Nå er det bestak ferdig, da. Jeg ser hva du tenker om det. Du tenker på Jingle Bell, du. Det er noe tung, vet du. Oi, kasta loika! Lari, lari, loika! Da dikke takke du, da. For det er jo et knapende godt miljø i Korpet, da. Det er godt noen låter her, da. Ta bare øringsspillene, da. De er helt fantastiske, og da er det til og med et vinlotteri i gang, da. For å få jula til gang, liksom. Det er sånn tullet, det her. Det som er tullet, det er lekekvinn, så jeg tar ikke noen låter her.